Hei alle sammen, kjære ukrainske brødre og søstre, kjære venner. Alle, hjertelig velkommen. Takk for at dere her I dag. Vi alle sammen skal stå tett mot den diktaturen, mot den ydyre som heter Kremlin og Putin. Ja! Vi tjenere har opplevd akkurat dette her for 20 år siden, og vi vet godt hva kommer til å skje hvis verden ikke står sammen. Og ikke gjør noe I dag. Vi kan ikke vente. Nok med prat. Sanksjoner I dag. Penger må trekke alle pengene sine fra den fonden. Vi, tjenere, I Norge, I hele verden, vi med dere, våre ukrainske brødre og søstre. Lenge leve Ukraina. Lenge leve Tsjekkia. Lenge leve Norge. Tusen takk. Den kampen, den krigen som foregår nå I Ukraina, det ikke kamp mellom Ukraina og Russland. Dette kamp mellom Russland, Putin og hele verden. Hvis han blir ikke stoppet der, så kommer han hit. Dette garanterer jeg. Historien det gjentar seg veldig ofte, og det går syklus. Tenk på Tjekkoslovakia og Hitler, Adolf Hitler 1939. Hva som skjedd, han ble ikke stoppet der, invaderte han videre til Poland. Og så kom den store krigen, andre verdenskrigen. Så, kjære venner, I dag, vi tenkte ikke heller at Putin kommer til å stoppe I Tjetjenia. Etter Tjetjenia skjedde det Georgia. Etter Georgia skjedde det Ukraina. Og dette har vi tjetjenere snakket om veldig lenge. Putin må stoppes I dag. Vi har ikke mer tid. Takk. Slava Ukraini! Slava! Stop Putin! Stop Putin!